Henrik spiller Anti-Chamber. Hallo folkens, Henrik her, og velkommen til episode 5 eller 6. Nå er den duren. Men ja, velkommen folkens til, til noen episoder av Henrik spiller Anti-Chamber. Nå er det en stund siden. Jeg har vært ganske opptatt med skole og sånt, så derfor har jeg ikke lagt ut en del så mange videoer i det siste. Men nå er jeg ferdig med det, så nå er vi tilbake. Herlighet, hvor rask jeg er når jeg hopper. Bare se på det. Whee! Ok, men dritt i det. Dette begynner å fylle seg opp. Og 11,5 minutter, jeg tror vi bare setter i gang. Skal vi se. Impossible Paths. Ja, det var der vi var. Men vi skulle ikke over What the Fudge. Vi skulle over... Ja. Så vi skal over her, for her har vi syvende og siste etasje. Som vi fant ut i forrige episode. Skal vi se. Så hvis vi drar den her til. Sånn. Så kan jeg gå ut på her. Flott. Så tar vi nå denne. Bort her også. Flott. Så tar vi denne. Bort her. Den bort her. Ja, flott. Flott. Ikke dette utfor. Skal vi se. Sånn. Og det kan ikke gå lenger opp, så den der må vi få vekk. Vekk med. Jeg kan ikke ta den vekk på den måten. Søren. Jeg kan ikke gå der. Ja. Så da gjør vi sånn da. Og så gjør vi sånn. Ja. Genialt. Sånn. Flott. Ja, kom an. Der. Sånn, perfekt. Og nå kommer vi ikke videre igjen. Skal vi se. Vi bare kobler de to sammen, og så tar vi den inn til der. Flott. Og så den bort her. Og så bort her. Ja. Ok, og så kommer det vanskelig. Nå gjør vi sånn, og så bare går vi bort med den. Der, flott. Og så tar vi sånn, og så bare går vi bort med den. Der, ok, flott. Sånn, da var vi her. Så, sometimes you need to be carried. Ja, nå så vi jo det. Så, i hvert fall, dette er den siste etasjen. Dette er syvende. Wow. Så her kan vi se et annet sted. Der har vi den røde gønneren. Ok. Og den er ganske special. Jeg skal ikke avsløre hva som er special med den. Men det er noe special i hvert fall. Ja. Men det som er greiene her, det er at hvis dere ser her, så er syvende, så er det syvende etasje. Så hvis jeg bare ser gjennom denne fra rett side, så kan man se, der er den røde gønneren. Så hadde vi nå vært inne i denne, så kunne vi bare gått ut her, hvis vi hadde vært inne i dette rommet her. Kunne vi bare gått ut her, faktisk. Så det vi må gjøre er at vi må komme inn i denne, sånn at vi kan så gå ut igjen her. Ja. Så vi skal komme inn der på et vis. Eller, vi må komme opp her på et vis. Ok, og måten vi gjør det er med å gå her. Sånn. Se. Der, ja. Perfekt. Ok. Her er det vi må. Dette her er toppen av denne tunnelen full av tall. Så hvis jeg nå bare plukker opp noen sånne. Skal vi se. Ja. Sånn. Sikkert flott. Og så gjør vi sånn. Ja. Sånn. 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 Og så, der, perfekt. Straightforward problems can often require roundabout solutions. Ok. I hvert fall, så her er vi. Ja, når vi går inn her, forsvinner kubene våre. Men ja, så vi skal ned i der altså. Dette er sånn katapulter. Så hvis vi går på noe. Kjempegøy. Men hvis dere ser der, så ser denne tunnelen litt annerledes ut.
For du ser jo at den er ikke bare blå. Den er litt grønn også på syvende etasje her. Så denne tunnelen er faktisk annerledes enn den vi prøver å komme oss opp i. Men vi skal prøve å komme oss ned her likevel. Og det kan vi ikke gjøre med å hoppe sånn. Vi må heller se opp der. For det er et sånt vindu der, hvis du ser det, så kommer du et annet sted. Så vi bare ser sånn, og vipps, så var vi et helt annet sted. Fantastisk. Ah, kuben. Nå legget det litt. Det beklager jeg for. Men, ja, der er kuben. Spennende her. La oss se hva den gjør. Den gjør ikke en skit. Men det har jeg jo egentlig sagt før. Det kuben gjør, det er bare at den guider deg faktisk. Så her kan vi se hvor vi var tidligere, inni dette rommet her. Vi skal prøve å komme oss opp herfra, dermed ut her. Men ja, det kuben gjør er egentlig bare at den viser deg hvor du skal. Så nå viste den at du bør komme opp derfra, og dermed gå inn her. Ja. Så hvis vi bare ser her. Attention to detail can lead to very rewarding outcomes. Ok. Og nå, greien er at det er et hull her. Ok. Men hvis jeg ser opp, så detter jeg ikke ned i hullet. Hvis jeg nå ser ned, så vil jeg dette ned. Tada! Spennende. Og nå er det noe annet oppi taket. Her har vi jo vært før forresten, dere kjenner sikkert igjen fra tidligere episoder. Der fant vi ikke ut hvordan vi kommer oss, men det kan vi se på senere. Ja. Så det jeg gjør nå, dette er jo gule blokker som jeg kan da flytte på. Så jeg tar bare og flytter de rett oppover. Tada! Oh. Sånn. Kjempeflott. Der. Sånn. Og der kan vi gå av. Der. Nå er vi inne i et veldig lignende rom av der vi var i først. Vi ser. Life is full of ups and downs. Ja, det har de helt rett i. Men greien er at, som det var i det forrige rommet, så når vi hoppet derfra, så fløy vi bare langt over der. Men nå har vi jo den der til å stoppe oss. Så nå vil vi bare krasje den. Pow! Og der er vi. Helt ny tunnel. Så hvis vi bare hopper ned her. Oh! Så kjenner jeg sikkert igjen dette stedet. Dette er den andre av de to stedene der står opp. Og der har vi den ordentlige tunnelen. Ok? Dette er den ordentlige tunnelen. Dette er et sted vi var i helt først. Når vi begynte, så begynte vi her fremme. Dette er et øye som man kan se på for å komme et sted, men det skal ikke vi se på nå. Det skal vi se på en annen gang. Skal vi se. Så hvis vi bare drar oss litt oppover. Skal vi se. Der. Følger pilen, sånn som før. Her har vi etasjene. Se der, flott, flott. Og her er vi. Ja, sånn. Her er vi, folkens. Her kan du se at dette er det samme stedet, sant? Der er den, og der er den også. Så, ja. Så her kan vi se over til der igjen. Dette er veldig messy, egentlig. Her er det en sirkel av det samme stedet du kommer til Omo igjen og om igjen. Ja, så la oss... La oss bare solve denne tingen her, sånn at vi kan komme oss inn der. Så det vi må gjøre er rett og slett at vi bare drar den opp sånn. Og så gjør vi sånn, og så må vi være rask. Jeg var ikke rask nok. Sånn, og så hvorfor klarer jeg ikke å treffe? Jeg er dårlig. Sånn. Ja. Nå viste det seg at vi ikke måtte dra så langt likevel. Skal vi se. Sånn. Så drar vi sånn, og så bare, wii! Der, så kom den tilbake. Flott. Så tar vi den vekk, så drar vi den inn. Der er vi dekket for den. Så gjør vi sånn, og sånn.
Och sån. Och så gör vi sån. Och där har vi det. Tada! Den röda gunnaren. There comes a time when you can work your way through anything. Ja, och den tiden, den är nu, okej? Nu har vi en flott tid, okej? En wild time. För nu kan vi hålla inne musehjulet. Och så kan vi hålla inne högerklick. Och vips, så suger den in alla kuberna. Okej, se hur många kuber vi fick där på en gång. Så här, wiii! Sån, och där är dörren öppen. Ska vi se, ja. The further we get, the less help we need. Och vi kan också göra det samma med vänsterklick. För då bara fylla med kuber överallt där vi trenger att fylla. Okej, okay, så vi bara wiii! Sån, perfekt! Och här är vi. Oh, bara ett minut igen. Härligt. Liten tid. Så. Getting to the end requires typing and tying, inte typing. Tying of the loose ends. Ja, det är visdomsordet där. Okej, okay, under ett minut igen. Härligt. Och vad är detta? What the fudge is this? Dette er sånn bonus-ting. Du trenger ikke å gjøre den for å komme videre i spillet. Herfra er det veldig mye sånne bonus-ting, egentlig. Egentlig er det nesten bare bonus-ting. When you have enough resources, you can start growing more. Ja, så her har vi vært tidligere. Dette var en puzzle vi kunne gjøre hvis vi ville komme inn her tidligere. Men hvis vi går tilbake til start nå. Der. 15 sekunder. Ok, la oss se hva som skjer. Når den blir ferdig med countdownen sin. Nå er jeg veldig spent. Det håper jeg dere også. Ok, 5, 4, 3, 2, 1. Live on your own watch, not on someone else's. Kødder du med meg? Kødder du med meg? Ok, jeg visste jo om det, men dere visste ikke om det. Men greien er altså at denne er bare for å tulle med oss. Denne er counteren. For her står jo live on your own watch, not on someone else's. Så du bestemmer din egen tid, ikke noen andre, ikke spillet. Så vi har egentlig så god tid vi vil. Men, så det var ikke noe spesielt egentlig. Det der var bare for å tulle med oss. Så det var her vi var. Skal vi se. Ja, så hvis vi nå... nei, det er ikke her vi skal være, er det? Er det inn her vi skal? Nei. Sorry, nå roter jeg. Men vi prøver å komme oss inn her. Det er masse sånne ekstra ting vi kan komme til. Hvis vi vil, nå. Sånn. Der. Ok, hvordan fikk vi så mange blokker, lurer jeg på? Jo, det skal jeg vise dere hvis jeg bare setter ut blokker. Ok, nå skal jeg forklare hvordan røde funker. Ok, nå har vi to blokker, ok? Nå kunne jeg satt de ut, sant? Der, to blokker, sant? Men greien er at hvis jeg holder inne musehjulet, og tar de ut på den måten, det var feil knapp, sånn, så får jeg da en skrå rute, sånn som dette, som da har to blokker i radius. Det var jo to blokker jeg hadde, så derfor blir det to blokker i radius. Så hvis jeg nå samler opp alle disse, så har jeg nå 5, og da vil jeg nå kunne få en sånn rute på 5 blokker i radius. Der. 1, 2, 3, 4, 5. Så skjønner jeg nå. Så jeg kan generere blokker. Bare se på dette her. Det er så flott. Det er så flott. Hvordan kan man... Bare se på det der. Nå maler vi med rødt. Ja, hvis dere kjenner til den videoen, rødmaling, den så er jeg over liten. Det er en syk liten video. Men catchy sang da. Hvis dere har sett den, Henrik approves. Ja. Men...
Ja, hvis vi nå fortsetter den lille tiden vi har igjen. Sånn. Så kan vi da sette en blokk inni der. Flott. Skal vi se. Oh. Ok. You can grow a garden anywhere. Ja. Jeg skjønner ikke hva de mener med det. Skal vi se, her har vi vært før. Skal vi se. Sånn. Ingen sak. Oh. Her vil jeg ikke dette ned. Vi skulle gjerne kommet over der. Skal vi se, hvis vi bare tar den igjen. Og så bare, tar det ut igjen. Sånn, så har vi mye mer. Skal vi se, så gjør vi sånn. Og så, pow. Oi, det var ikke meningen. Sånn. Skal vi se. Så bare drar vi den over der. Der. Ok, jeg vil bare lese det som står her. The world is always... Nei. Vent, hva som står her? The world is always finding new ways to surprise you. Ja, det stemmer. Ok, så bare drar vi den over der til. Se. Ok. Ja. Og her var vi. Nå har vi jo ingen blokker. Hvor ble blokken av? Se. Ja. Fikk vi litt blokker. Ok. Shit. Hva skjedde der? Shit. Det der er sånn kraftfell-ting. Sånn som ødelegger blokkene når de kommer i nærheten. Det er ikke bra. Sånn, nå har vi litt blokker. Ok. La oss se om vi kan... shit! Ok, hvordan skal dette gjøres da? Er det sånn? Nei. Shit. Jeg vet ikke helt hvordan man skal gjøre denne. Og nå har ikke vi så god tid heller. Så la oss heller bruke tiden på noe som tar kortere tid før vi avslutter. Så kan vi heller komme tilbake til den. Skal vi se... I jumped too far. Ja, her er jo the end. Og nå kan vi sånn sett komme oss til ene spillet. Men før vi gjør det, så har jeg lyst til at vi skal... Så vi skal se oss litt ekstra om og sånt. Ikke hoppe over noe. Så, ja. Jeg har ikke lyst til at vi skal avslutte helt ennå. Ja, det er noe vi kan gjøre. Vi kan dra opp hertil. For jeg har jo ikke vist dere hvor dette fører. Så hvis vi bare stirrer på den litt. Se. Come on. Ja da. Come on. Nei, ja. Ha det. Sånn. Ok, dette stedet har ikke vi vært for. Patience has its own rewards. Ok. Funky. Se. Sånn. Ok, så greien er vi må stoppe alle disse laserne. Så da kan vi gjøre det med å sette en der. Ta vekk den første, og sette den der. Og så bare jobber vi og sånn. Så kan vi blokke alle med en kube. Ser du det? Fantastisk. Og her trenger vi to kuber for å komme oss forbi. Så da tar vi bare og setter en kube der. Og den holder døren åpen. Tar vi den. Og vipps, så kommer vi oss inn. There's nothing wrong with taking shortcuts. Ja, og hva er dette en shortcut til? Jo, det er til her den grønne gunneren var. Så vi kunne så... fort komme oss til den grønne grønneren, hadde vi bare visst om snarveien. Men pilene leder oss aldri til snarveier. De leder oss bare de lange veiene. Men det er ofte greit å ta de lange veiene, du lærer ofte mer da. Her er også en snarvei. Men ja, vi kommer tilbake til den senere. Ja, men det var vel egentlig alt vi hadde tid til.
Hun begynner å bli ganske fullt der. Men, ja. Så vi, det blir vel kanskje sånn en 2-3 episoder til. Sikkert 2, kanskje. Jeg tror jeg gir meg etter 2 episoder. Men, ja. Så det blir en episode der vi neste gang skal se litt på ekstra steder og sånt. Og så blir det siste episode der vi skal gjøre den siste delen. Gå til The End og alt det der. Dette er stedet her. The End. Ja. Så det blir veldig spennende. Men, ja, så da snakkes vi neste gang. Stay tuned og alt det der. Så håper jeg at dere likte denne videoen. Så snakkes vi. Ha det bra! Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.